ikke der vi holder linsa forover eller sånn til siden her. Sånn her. Men mellom linsen der vil det bli utskilt. Da vet vi hva man skal ha. Ja. Så kanskje best å ha linsa forover. Ja, jeg skal rett frem da. Ja, så da må jeg ikke gjøre det på vei. Ja, ja. Ja, men for ditt etterarbeid så blir det ikke
igen och fått samma sak. Det är bra att det är hemma som fattar det för att det är så. Alltså iPhone tänker på? Ja, ja alltså, vi lanserar i september. Det är ju lanserat. Thank you.
Stopp opptaket litt, da. Ja, da ferdig, da. Så da det...